I utgangspunktet så er det veldig krevende å miste et sånt særtilskudd som for oss er på 2,8 millioner kroner i året. Det er jo en grunn til at vi har blitt hjemlet for et sånt særtilskudd. Det er jo fordi at spesielt musikklinja på en videregående skole er veldig dyr, fordi der er det veldig mye en-til-en undervisning. Du har jo krav på det, enten i sang eller i et instrument som du spiller. Og derfor så har jo det vært avgjørende for oss at vi skal kunne gi et sånt godt tilbud til elevene, nettopp at vi har hatt det privilegiet å få et sånt særtilskudd i tillegg. Vil det være mulig å drive tilbudet uten de 2,8 millionene? Ja, altså, det er jo helt umulig å si. Altså, på den ene siden så virker jo det veldig vanskelig, og skal vi gjøre det, så må jo vi snu opp ned på mange ting her. Sånn som det ser ut nå, så klarer ikke jeg å se hvordan vi skal få det til. Men det finnes alltid muligheter, det tror jeg, for vi vil jo virkelig at dette skal bli tatt videre. Statsråd Tonje Brenna sa da forslaget ble kjent at særtilskuddet var dårlig begrunnet. Hva tenker du om det? Ja, da vet jeg ikke helt hva hun mener med det. Jeg vil jo si tvert imot. Det er jo veldig godt begrunnet. Det er jo så godt begrunnet at her er det jo noen som har vært før henne som har sett at dette er det virkelig behov for. Og det er jo vi og Kongshaug og Steinerskolen også som har denne type linjer som har behov for det. Og da er det jo en grunn til at dette, at vi ble hjemlet dette en gang. Nettopp fordi, det er godt begrunnet, fordi noen har sett at hvis ikke det særtilskuddet kommer, så er det vanskelig å gi en sånn støtte til elevene her da. Og dette tror jeg skulle ønske at både Tonje Brenna og andre kunne se verdien i at unge mennesker kan komme her, få utfolde seg, lære musikk, lære sang, samspillet som er her, og komme ut i det kulturelle livet og også i vanlige jobber og ha en sånn ballast med seg. Det er jo verdifullt også for samfunnet, tenker jeg.